Så da ble det plan B, og den gikk rett I boks. Vi ble booka en uke på Romskjelleren I Oslo. Det var nesten like bra. Det var stappfullt hver kveld. Vi spilte fem timer hver eneste kveld, fra mandag og fram til søndag. Og hadde et kvarters pause. Og så oppdaget vi etter et par-tre dager at det var kanskje ikke Bosch folk kom for å se. Det var hun strippa. Vi spilte altså tre kvarter, og så gikk vi ut, slo på lysbryteren, og stelte oss da bak teppet mens hun var ute og viste sitt. Vi sto der da, gutta fra Eikerbygdene, med høy kølle og lav mora. Da jeg kom på den der Paul McCartney-klassikeren som var laget I 1962. I saw her standing there!
sette deg helt feil. Med vårt nye show 1967, hvor vi skal lage sirkus med Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band og Magical Mystery Tour. Og hvis dere ikke klarer å vente så lenge, så dere hjertelig velkommen til Chat Noir i Oslo om drøye 4 uker. 1. mars så har vi premiere på nytt show. Det noen som kommer?